takker for at du følger med på lokalfotballen på rb.no I dag live fra ærverdige Rolfsrud stadion den 22. serierunden I Norsk Tippingligan avdeling 1. Hjemmelaget Lørenskog som vanlig I mørkeblått og rødt tar besøk fra grønt fra Molde I laget Treff. To lag som på hver sin ende av tabellen. Lørenskog som trenger 3 poeng for å holde følge med Eidsvoll-turen I kampen om opprykk, mens Treff de trenger 3 poeng for å sikre seg ekstra pusterom ned til nedrykksstreken. Vi skal ta lagene for dere. Lørenskog I sin vante 4-3-3 formasjon med Ole Martin Drevland bakerst I mål så har vi forsvaret med Kaivan Gahe Damini, Erlend Berg Farstad, Ole Marius Forsberg og Marius Andresen. De tre på midten av Mirdaus Lars Følstad og kaptein Mathias Egge Kvalheim, mens de tre på topp det Mikael Balsing, Alexander Askilsrud og Noah Skottun. På benken for Lørenskog så har vi reservekeeper Tobias Aspelund etterfulgt av Daniel Gullteig, Artan Safi Andreas Fossmo, Tobias Myhre, Simen Nygård og Sirak Ahmed. For Treff så det Mikael Lee som starter I mål, 4-4-2-formasjon som Treff går ut I. I forsvaret så det Andreas Uran, Jan Ove Gulevik, Ola Sjømeling og Treffkaptein Bjørnar Eltervåg I midtforsvaret. På midtbanen så vi Jostein Blindheim, Alexander Øyange Johansen, Mikael Venås og Martin Olimb. Og de to på topp for Treff I dag, det Adrian Kosniki og Jonathan Rinne. På benken for Treff ikke så alt for stor tropp som de har med seg fra Molde I dag. Kun 4 mann på benken. Det Andreas Viken Beinseth, Aksel Lærevåg Saga, Eirik Kjørsvik og Lars Josef Ranheim. Trener for Treff det Magnus Bergum Oltedal og trener for Lørenskog det Daniel Vestvang. Ta med hoveddommer også I dag. Det Kim Thomas Lavindil Klevengen fra Nesodden IF. Han har med seg assistentdommerne Jan Roar Skogstad fra Rømskog og Rune Løbersli fra Skjetten. Skal straks Klevengen blåse oppgjør I gang på Rolfsrud stadion. Det ser ut til at det er hjemmelaget som skal starte med ballen. Ikke Lørenskog som starter med ballen, selvsagt. Det gjestene fra Molde. Helhvite drakter for anledningen som starter, og der blåser Klevengen I gang oppgjøret på Rolfsrud stadion. Som sagt, da den 22. serierunden 4 serierunder igjen etter denne her. Begynner å nærme seg slutten på en lang sesong. Lørenskog og Treff da den kampen I denne serierunden som starter først, mens klokka 3 så det jo en spennende kamp på Myhre Reitsvoll-turen mot Årevoll. Spjelkavik-Nordstrand også den kampen starter klokka 3. Kråkerøy-Rommen starter klokka 4. Og så over I morgen så så det Molde 2 mot Stabæk 2, Sunndal mot Sarpsborg 08-2 og Herd mot Ålesund 2 som avslutter den 22. serierunden I denne avdelinga. Tabellen så jo da Eidsvoll-turen som på topp med 56 poeng etter 21 kamper, meget solide poengfangst, 7 poeng da foran Lørenskog. Lørenskog 11 poeng foran Sarpsborg 08-2 på en tredjeplass. Spjelkavik nummer 4 med 32 og Nordstrand nummer 5 med 31. Så for Treff sin del så ligger de på 9. plass med 25 poeng. A-poeng med Herd med likt antall med litt bedre målforskjell. Kråkerøy på 11. plass med 23, og så under streken så det Stabæk 2 med 22 og Sunndal med 20 og Årvoll som fortapt tabelljumbo med 11 poeng. Skal jo passe seg litt av Treff. Bare 3 poeng over nedrykksstreken. 3 poeng til gode på Stabæk 2 og 5 poeng til gode på Sunndal.
Med tanke på de tallene der, så tror jeg laget fra Molde I hvert fall ikke skal være fornøyd hvis de kommer forhåndsvis tidlig under her. Avhengig av poeng for å skape seg pusterom til nedrykkstreken. Vinner ballen her, gjestene. Litt sløft passingsspill bak hos Lørnskog. Så detter den ned I farlig posisjon, men den avslutningen der kan du jo benytte deg vesentlig bedre av, Mikael Venås. Få ballen på halv volle der, får også god tid til å sikte, men dundrer jo den over. Skyter jo også I det ballen på vei oppover, og da går også ballen I 95% av tilfellene over til veileggeren. Det var ikke noe unntak her. Mikael Venås for treff. Kampens første avslutning. Ser situasjonen igjen I reprise. Får jo kjempegod tid her til å avslutte Venås. Han avslutter I hvert fall 1,5 meter over tverleggeren til Drevland. Lørnskogs siste skanse som kan roe det hele ned nå. For å lage høyre opp på banen før femmeteren kommer. Sterkt der av kaptein Kvalheim. Dette rikker ned så Balsing får kontroll på den. Hjemmelaget vinner innkast. Erlend Berg Farstad har 5 seriemål for Lørnskog denne sesongen. Opp til Amir Daus på høyre kanten. Går vel den via beinet til treffkaptein Bjørnar Eltevåg. Mente, signaliserte I hvert fall for det Amir Daus, men det var ikke linjedommer enig I. Blir siden en 5 meter for Mikael Li. Misforståelse mellom Adrian Kosinski og Jostein Blindheim I treff. Gaeda Mini med innkast for hjemmelaget. Så det Berg Farstad som ikke får klarert den. Innlegget fra Kosinski rett I beinet til Farstad. Innkast til treff høyt I banen. Seks spillere innenfor 16 meteren her nå på det som blir et langt innkast. Lørnskog får klarert. Følstad ut til Gaeda Mini. Amir Daus prøver seg på skuddet fra distanse. Går vel via ryggen til Noah Skottun før en treforsvarer får heada den tilbake til keeper. Spilt I 6,5 minutt snart da. Treff forløpig med kampens eneste avslutning på mål som gikk høyt over fra farlig posisjon. Kommer det igjen på øyrekanten. Passningen for upresis fra Kosinski.
tappte jo hjemme for serieleder Eidsvoll turen 3-1 I sin forrige serierunde treff. Da var det Jonathan Rinne som skåret for Moldenserne. Mens Lørenskog også kommer fra et tap I forrige serierunde. 3-2 borte mot Ålesund 2, hvor Mikael Balsing skåret de to målene for Lørenskog. Leda jo også den kampen lenge 2-1, men glapp med to gæren vei I det siste kvarteret. Da utnyttet Eidsvoll-turen sjansen borte mot treff, og gjorde da at ledelsen økte fra 4 til 7 poeng. Corner til hjemmelaget nå. Fin den. Treffer vel også toppen på tverrleggeren uten at det blir nevneverdig farlig. Mikael Lie kan roe det hele ned og sette I gang en 5 meter. Fin til Balsing. Mikael Lie som nøler litt rande, men bestemmer seg først og ender med at han header den rett foran nesa på Balsing. Fin dødballsmulighet dette for Lørenskog. Her Keivan Gahedamini som skal slå den. Flere I blått som gjør seg klar for å komme på løp inn I 16 meteren. 7 stykker på løp der. Der kommer legget fra Gahedamini, og den detter på hodet til Marius Andresen. En drøy halvmeter utenfor venstre stolpa til Mikael Lie. Ser også den igjen I reprise. Godt slått fra Gahedamini. Andresen som stuper frem, så også assistentdommer Skogstad oppe med flagget I den situasjonen. Levengen som skal snakke med Andresen som hadde headinga på den påfølgende dødballen. Ser bare ut til at han tar en prat med Andresen og velger å ikke dele ut noe kort. Andresen som var litt for røff I hodeduell med treffs Alexander Johansen. Gjestene slår langt opp mot Wozinski og Rinne. Lørenskog-forsvaret har god kontroll. Askildsrud som ikke får flikka den videre til Kvalheim. Se her, det gikk offside. Se her da. Ja, det en fin redning fra Drevland på det andre forsøket. Går rett I Lørenskog-blokka. Det ikke over ennå. Det Jostein Blindheim som ser ut til å lure offside-fella der og kommer til skudd. Rett I knyttnevene på Drevland. Kan selvsagt vise den igjen I det priset her. Også tidlig ute og møter der Drevland og gjør seg stor. Det gjør det også vanskelig for... For Blindheim å sikte den mot hjørnet. Så det andre forsøket Kosinski som skyter. Den går rett i siden på Ole Marius Forsberg. Så får ikke treff noe ut av det tredje forsøket.
efter de 12 första minuterna så är gästerna som har varit närmast scoring I vart fall, även om det inte har varit nevneverdig de stora problem eller förlöp I vart fall för Drevland och Lørenskog försvaret. Har kommit till två avslutningar innanför 16 metern. Alternativer der Drevland velger opp mot høyre siden det nesten så Andresen og Skottun får flikket den videre til Balsing skåret jo to mål mot Ålesund to og sist I 3-2-tapet Mikael Balsing sammen med Erlend Berg Farstad fem seriemål denne sesongen mens Sirak Ahmed og Ole Marius Forsberg har fire. Noah Skottun, Mathias Egge Kvalheim og Alexander Askelsrud står med tre seriemål for Lørenskog denne sesongen. Riki Alba, suveren toppskårer med 26 seriemål. Men signerte jo for Fredrikstad. Ikke så alt for mange uker siden. Egge Kvalheim som forsøker seg på innlegg, går via Bjørnar Eltevåg vel det, treff kapteinen og ut til corner. Fast dødballtaker Kaivan Gaidamini som gjør seg klar fra cornerflagget. Hjemmelaget trykker flere mann inn I boksen. Seks mann der inne. Etter ned på bakre uten at hjemmelaget får komme til en avslutning. Her stopper Erlend Berg Farstad som var fremme der. Fikk ballen på pannebrasken men klarte ikke å styre den. Mot kassa til Mikael Lee, som fem meter nå for gjestene. Stusses. Kosinski som lukter på de ballene der. Låste motsatt opp mot Balsing. Balsing. Klarer ikke å holde den fast I første omgang, Mikael Lee, men det blir ingen Lørenskog-spiller som lukter på den returen, så da holder du en fint fast grep I andre omgang. Hadde med seg Noah Skottun på høyre siden der, Balsing. Innlegget litt for upresist. Johannesen for treff. Hadde muligheter til å få til et angrep på venstre siden der med Mikael Venås. Valgte I stedet å spille tilbake til egen forsvarsfirer. Mikael Venås som hadde kampens første avslutning på mål etter bare 3-4 minutter på halv volley innenfor 16 meteren. Dundra den ballen langt over. Hedamini. Fin passning. Du slår jo en like fin passning der til Noah Skottun som forsøker seg på hel volley, men bommer på ballen. Dessverre for hjemmelaget. Ja,
hadde vært artig hvis han hadde fått silketreff på den Noah Skottun. Hadde blitt potensielt veldig farlig hvis han hadde treffet den ballen, hadde kunne blitt en fin retning. Han lada slegga på høyrebeinet sitt der. I stedet blir det treff som får muligheten motsatt uten at det skjer noe farlig. Drevland kan sette i gang for hjemmelaget. Balsing. Følstad. Får tilbake ballen av Gahedamini. Andresen. Vinner også innkast i den situasjonen, Marius Andresen. Tunnel der fra Gahedamini til kaptein Kvalheim. Lydraske med å gjenvinne i de situasjonene der Lørenskog er ikke Kvalheim og Askelsrud som nesten får finspillet til å sitte. Litt for upresis passning og mister ballen. Vi legger merke til er lynraske til å jobbe tilbake og vinne opp igjen den hjemmelaget. Er det igjen Kosinski som lukter på de situasjonene der for treff? Men Forsberg og Farstad og resten av Lørenskog forsvarer også denne gangen med grei kontroll. Johannessen med feilpassning for gjestene. Rett i beina til Egge Kvalheim. Følstad og Andresen som kombinerer. Skottun, Balsing. Der har Gahedamini. Rekker den. Får ikke flikka videre til Kvalheim. Sterk gjenvinningen her nok en gang hjemmelaget. Så blir den siste finpassningen da, fra Daush til Balsing litt for upresis. Og rett i klypene til Mikael Lee. På denne da, til Balsing, men Mikael Lee er våken, dundrer den ut. Så får Noah Skottun beskjed om at det innkastet vel skal tas lenger ned i banen. Erik Farstad til Gahedamini.
Hansing og Skottun inne I 16 meteren og venter på dødballen. Daus som slår den via et treffbein og ut til en nytt innkast. Så Paskelsrud, det bra. Skottun. Litt misforståelse der. Trodde vel at Balsing skulle trekke inn mot 11-metersmerket I stedet for inn I banen. Da var det ingen blåe når den passningen kom. Holde ballen I høyt I banen hjemme I laget. Nok en gang innkast høyt oppe på venstre sida. Gaida Mini nok en gang. Se om det går for en lang variant denne gangen, eller om det nok en gang blir en kort en. Det blir en kort en. Så slår vel Dausten via et treffbein, og nok en gang et innkast. Det tar du lynraskt. Der da, så det offside på Balsing som får den I nota. Men assistentdommer så å si nesten oppe med flagget før Balsing får den ballen. I hvert fall før han får komme til avslutning. Ser det igjen her. Flott passning fra Daus til Balsing, men I offside da. I det avslutningen kommer. Spilte 24 minutter, fortsatt 0-0 på Rolsrud stadion mellom Lørenskog og Treff. Jo da I øyeblikket 6 poeng bak serieleder Eidsvoll Turn som spiller hjemme mot tabelljumbo Årvoll klokka 3. Selvsagt ikke noe annet enn 3 poeng som gjelder for hjemmelaget hvis det skal fortsatt være litt spenning når det gjenstår 4 serierunder. Med et eventuelt tap her så vil det jo være potensielt 10 poeng bak med 4 serierunder igjen å spille. Se her du. En frekk variant det der fra treff. Og Jostein Blindheim igjen. Hans andre avslutning. Småfarlig avslutning på mål I denne matchen. Denne gangen det fra drøye 25 meter distanse når han ser at Drevland ute og fomler på venstre sida der. Men avslutningen fra Blindheim jo alt for høy. Vi ser det igjen her. Det Daus som mister ballen eller slår en grov feilpassning rett I beina på Jostein Blindheim. Og da Drevland ikke har kommet seg tilbake til eget mål så prøver du lykken fra 25 meter fra skråvinkel. Den går langt over. Lørenskog motsatt nå. Ball sing igjen, men nok en gang så assistentdommer oppe med flagget. Det ble 5 meter for Mikael Lee. Ser avslutningen, eller feilpassningen fra Daus. Avslutningen fra Blindheim nok en gang. Det var Blindheims andre småfarlige avslutning. Kan vi også se hans første her. Redning fra Drevland ved denne avledningen. Neste andre forsøket fra Kosinski gikk rett I Lørenskog-blokka. Det Skottun som ute etter corner og får også det. Venstrebekk Gaida Mini. Løper opp på høyre sida for å slå den. Lørenskog-spillere tett inn I feltet mot keeper Mikael Lee. Der løper også kaptein Kvalheim inn, men Lee bokser den ut.
Og så peker du på straffemerket der da, Klevengen. Det ser det jo ut som du gjør. Og det deles også ut gult kort. Det kampens første. For sent ute i den situasjonen på Amir Daush. Klarer ikke jeg fra min posisjon øyeblikkelig å se hvem som gjorde den forseelsen, men det ser ut til at det spiller nummer 26 på treff, Jonathan Rinne. Han skårte mot Eidsvoll-turen i forrige seriekamp. Her pådrar du deg gult kort og straffe til hjemmela til Lørenskog. Og det Erlend Berg Farstad som går fram. Mulighet til å score sitt sjette seriemål for sesongen, Berg Farstad, og det gjør du ikke. Det et svagt utført straffespark, Berg Farstad. Setter jo den i keeperhøyde, og ja, det fra midten av streken, så det vel bare en liten halvmeter til høyre. Skal se den i reprise, eller Gaheda Mini løper bort til cornerflagget for å ta den raskt. Vi rekker å få med oss reprise fra straffespark en gang her. Han jo nesten ikke engang så han slenger seg på den, Mikaeli, bare detter raskt ned på høyre sida. Her bokser du ut på corneren. Så her rekker ikke Askelsrud å få hedda den opp igjen. Det blir i stedet spill tilbake til Drevland. Vært nok av muligheter til at det skal bli scoring her begge veier. Den står fortsatt 0-0 når vi nærmer oss halvtimen spilt. Det for upresist innlegg fra Ola Sjømeling. Kan kaptein Kvalheim i stedet kontra her for Lørenskog. Ha med deg ball, Singh, innenfor. Lars Følstad også på et fint løp. Velger å avslutte selv Kvalheim. Lykkes ikke så godt med det. I hvert fall ikke signaliserer i hvert fall at han ikke så fornøyd selv med den avslutningen. Men en fin kontring fra Lørenskog der. Vi ser på straffesparket til Berg Farstad nok en gang. Ikke godt levert, og Mikael Lee redder den, ser det egentlig ut som han redder den ganske så enkelt egentlig, Mikael Lee. Treffspillerne også rask med å klarere den ut til corner og stormer til for å gratulere sin egen keeper med strafferedning. Da står det fortsatt 0-0. Treff med innkast nå høyt i banen. Her Ola Sjømeling som skal ta det. Ser vel ut at han går for en lang variant her. Flytter folk innenfor 16 meter nå, gjestene. Der kommer det lange kastet fra Sjømeling. Rett på hodet til vertene. Andre ballen detter ned til Gaheda Mini. Skogtrener Daniel Westvang ut og instruerer sine gutter på sidelinja. Skulle selvsagt helst sett at det sto 1-0 på resultattavla. Et svagt straffespark fra Erlend Berg Farstad gjør at det fortsatt står 0-0. Så har også selvfølgelig treff kommet til noen småfarligheter innenfor 16-meteren. Uten at det har vært nevneverdig trøbbel for Lørenskog-forsvaret og Ole Martin Drevland og rensk unna det som gjestene har skapt så langt. Marius Andresen nå. Innkast på hjemmelaget. Velger å spille tillegget Kvalheim i midten. Har med seg Gaheda Mini på venstre Kvalheim. Der får venstrebekken ballen.
Følstad. Erik Farstad. Lang ball opp mot ball Singh. Erik offside. Dundrer den via Jan Ove Gulvik og ut til nok en corner for hjemmelaget. Forsberg og Følstad og Balsing. Flere gode hodespillere der inne. Bommer treffkeeper på den boksingen, og så det Kvalheim som kommer til avslutning. Liten halvmeter over tverleggeren til Mikael Lee. Ser det igjen. Her Lee som bommer på den boksingen, og dette jo ned I farlig posisjon til Bal Singh, som til slutt får flikka den videre I returrommet til kaptein Egge Kvalheim, som skyter like over. Jeg treffer motsatt. Her Rinne, som ikke får hedda. Så her en ball som slås via... Følstad det vel, og Rinne som så I hvert fall ut som en ganske tydelig stod offside der, men gikk jo ikke I retning Rinne, gikk jo steden ut til en dødball for gjestene. Det Andreas Uran som skal slå den. Ha med seg Mikael Venås. Velger også en kort variant til Venås. Der kommer innlegget. Heddes rett ut av Balsing. Balsing. Uheldig med første touchen der. Treffvinner tilbake. Treff som for upresis I passningsspillet. Her kan Lønnskog komme. Fem spillere høyt til ballen nå for hjemmelaget. Skottun forsøker å finne Balsing. Passningen ikke god nok. Det slås ut fra treffforsvaret. Andresen med kort variant til Skottun. Rett I ryggen på Uran. Blir det nok et innkast fra Andresen. Lang variant denne gangen. Balsing. Der Kvalheim! Åh, det nære! Det nære. Lørnskogs største mulighet I kampen det, hvis vi ser borti fra straffesparket til Berg Farstad. Stusses... Her Ball Singh først, som får slått den til Følstad, som ser at Egge Kvalheim helt umarkert I midten der. Avslutningen kommer også fra drøye 15 meter, like utenfor stolpen til Mikael Lee. Kvalheim igjen, sterkt løpt opp der. Cirka 10 minutter igjen av første omgangen. Fortsatt 0-0. Det har vært flere falligheter til begge lag. Ingen som har makta å score. Lørnskog med de største. Her kan de komme med en ny igjen. Litt for svak passning fra Andresen. Den vinner en corner. Eller ikke... Ikke Korne vinner nok innkast, var det. Valgte en lang innkastvariant bare for et minutt siden. Velger det samme her, Andresen. Følstad, og så nesten så du glepper den, Mikael Lee. Men
får forhåndsvis raskt kontroll på ballen igjen. Så her skuddet fra Følstad, så klarer han ikke å holde den I fast grep på første forsøk, Mikael Lee. Men slipper den likevel ikke mellom beina på seg, og ingen Lønnskog-spillere som fremme og lukter på returen, og klarer å holde den forhåndsvis raskt I fast grep ved andre forsøket. Jakter et ledemål før pause her hjemmelaget. Daus nå. Følstad. Aedamini. Langball fra Følstad. Da Andresen som ikke klarer å dempe den. Da det Ola Sjømeling som tydeligvis får vondt I den duellen med Askildsrud. Bare velger å stoppe spille litt der, hoveddommer Klevengen. Kaptein Kvalheim en av de som benytter seg av drikkepausen når det stopper spillet, og så deler han også faktisk ut gule kortet der, Klevengen, til Alexander Askildsrud. Kampens andre gule kort I kampen er Jonathan Rinne som fikk det første, da han var for sent ute innenfor 16 meter når Lørnskog fikk straffespark. Straffespark som Berg Farstad leverte så å si midt på keeper. Her det Alexander Askildsrud som ifølge Klevengen alt for sent ute I en duell mot Ola Sjømeling og blir også belønnet med gudkort. Rådfører seg også litt med assistentdommer før han deler ut det gule kortet der til Askildsrud Klevengen. Fem minutter igjen pluss tilleggstid. Rinne med ballen for treff. Vi nærmer oss så smått pause, og da vet du at du kan gå inn og være der I Café Schautspark. Den finner du I det som nå I første gang bak Lørnskog små. Så besøk Café Schautspark I pausen. Alsing. Ikke flikka den videre med seg. Får vel også et frispark imot seg der. Lørnskogs nummer 9. Slås fra Johansen. Innlegg fra venstre. Heddes ut av Berg Farstad I første omgang. Sterk jobb av Askildsrud. Nå skal de takle den ut fra Sjømeling. Thank you.
innkast, Sjømeling igjen, som ser ut til at han skal prøve seg på en lang variant, gjør også det. Så det offside på Rinne, som står for langt fram I feltet der. Fem meter fra Drevland. 2,5 minutter igjen av ordinær tid av første omgangen. Ja, for dere som ikke har tatt med paraply I dag, fortvil ikke. Det mulig å få kjøpt paraply I Café Scheisberg. Ballkontroll, Lørenskog-kaptein Kvalheim. Følstad viser at han sterk I kroppen. Har med seg flere alternativer på venstre side her. Passningen kommer også. Men får ikke slått den gjennom den hvite treffmuren der. Tre spillere som blokker når passningen kommer. Mye frem og tilbake, men ender til slutt med treff og ballen I fin posisjon her. Her inne, så går du for mye der inne. I stedet for å slå inn, så blir det en mann for mye å drible. Følstad som setter lynrast I gang der for Lørenskog. Renoa Skottun har med seg Kvalheim. Har med seg Forsberg, har med seg Singh. Og Singh da, der kan du score! Åh, det så nære! Balsing. Det nære, men det vel en treffspiller som så vidt får foten på den. Det tror jeg gjestene skal være veldig glad for hadde ikke den foten kommet, så hadde den ballen nydelig, nydelig posisjon langs stolperota, langs innvendig av stolperota til Mikael Lee. Treffkeeperen var ikke nede der heller på det skuddet. Så den tror jeg han skulle fått veldig problemer med å rekke å ta. Ser også sjansen I reprisen her. Godt plassert skudd, og så det Andreas Uranda som står bakerst der hos treff som får beina den av gårde. Viktig klarering for gjestene. Uranda som nekter Balsing. Sitter sjette seriemål. Her Farstad. Litt for lang ball opp til Balsing. Mikael Lee har full kontroll på den. 30 sekunder nå over ordinær tid I første omgang. Ser vel ut til at Klevengen har valgt å legge til 1 eller 2 minutter da. Det Blindheim med innlegg for treff. Den skal Drevland ha kontroll på, det har han også. Han setter I gang da. Kanskje det som blir siste angrepet I omgangen. Og der Daush. Ja, velger å blåse til slutt. Der Klevengen. Så knuffing. Mellom de to spillerne I den duellen. Daush irritert. Tydeligvis at han reagerer på en måte som kan se ut som han har blitt sagt noe ufint til der. Klevengen går raskt imellom, og så velger han også å dele ut et gult kort til Amir Daush. Lørenskogs andre I denne omgangen. Askelsrud har også fått et. Så har Jonathan Rinne også fått et gult for gjestene fra Molde. 47 minutter vi spilt I nå.
blir vel kanskje det siste som skjer, Andreas Uran, som ikke slår en vel alt for precis dødball. Får en dødball mulighet til. Den blir slått innenfor 16 meteren, og der i returrommet det ikke godt nok utført fra gjestene, og da sier også Klevengen at første omgangen over. Det har vært sjanser nok for begge lag da, til at det kunne vært skåringer, men det har ikke blitt. Størst selvsagt straffemuligheten for Erlend Berg Farstad for Lørenskog, som han satte en halv meter vel, maks det til siden for midtstreken, og som Mikael Lee bare slapp seg rett ned på å redde. Dermed står det 0-0 fortsatt på Rolls-Røy stadion. Så tar vi cirka et kvarters pause og håper at du henger med oss også i andre omgangen i den 22. serierunden i Norsk Tippingligaen avdeling 1 mellom Lørenskog og Treff her på Rolls-Røy stadion.
Vi tilbake her fra Rolls-Royce stadion. Himmelen har åpnet seg litt nå. Regnet også, drapp også noen dråper I løpet av første gangen, men rett etter at Klevengen, hoveddommer Klevengen, blåste av første gangen. Her blåser han I gang andre gangen. Rett etter han blåste av første gangen, så åpner det seg og bøtta tidligvis ned ganske så kraftig. Ikke like kraftig nå, men det regner nå I hvert fall. Må vi se om regnet får noen påvirkning på spilleforholdene etter hvert. Kan jo bli spennende å se I hvert fall hvis det fortsetter. I den 22. serierunden mellom Lørenskog og Treff I Norsk Tipping Ligaen-avdelingen står 0-0. Det 45 første minuttene, Mathias Kvalheim som var nærme skåring I første gangen, setter her I gang angrep for Lørenskog I andre, og der får vi også skåringen etter 45-35 på klokka 35 sekunder tok det så Lars Følstad som gir Lørenskog ledelsen og det kaptein Kvalheim som starter det hele vinner ballen på midtbanen Forskjerer fremover I stor, stor fart, tar med seg flere alternativer, og velger til slutt Følstad, som dundrer av gårde I fin posisjon, og skuddet såpass hardt og velplassert, så Mikael Lee han tar ikke sjansen på å slenge seg en gang. Dermed 1-0 til hjemmelaget som får den best tenkelige starten på den omgangen. Og selvfølgelig vise skåringen igjen her. Det jo treff som I angrep. Så vinner Lørenskog-forsvaret den, og se her på Egge Kvalheim, dundrer fremover I fin fart. Så det vel Skottun også som involvert der, og serverer til slutt ballen da til Følstad, som fra fin posisjon dundrer den høyt og hardt I nota bak Mikael Li. Ser det igjen her. Egge Kvalheim der. Kjempeskåring fra Lars Følstad. Kampens eneste skudd på mål, selvsagt I andre omgangen. Det går også I nettet. Tror også at det skal være Lars Følstads tredje seriemål for sesongen. Da oppe på likt antall skåringer som Noah Skottun, Egge Kvalheim og Alexander Askelsrud. Mens Sirak Ahmed og Ole Marius Forsberg har fire seriemål. Erlend Berg Farstad og Balsing begge med fem. Riki Alba da, selvfølgelig. Troner øverst på den lista, helt overlegen ensom majestet med 26 mål, men jo da ikke lenger Lørenskog-spiller. Vi har selvsagt tid til å se på skåringen til Følstad en gang til vi, for de som ikke fikk med seg den. Hegge Kvalheim, så det vel... Det vel Balsing som involvert der og spiller den til Følstad som ifra fin posisjon, umarkert også da, sånn. Dundrer inn kampens første mål. 36 sekunder tok det av andre omgangen. Klarer ikke å holde den fast Drevland. Da kan det bli farlig. Da kan det bli veldig farlig. Det Adrian Kosinski som får kommet avslutning fra Klåsål, men klarer jo ikke å styre den ballen på mål. Går vel også via et Lørenskog-bein og ut til corner.
Det ser også ut til at han ligger nede og har vondt I venstrefoten sin der, Adrian Kosinski. En corner uansett dømt til gjestene. Skal se om vi rakk å få med oss den I reprise. Ja da, det gjorde vi. Se her på Drevland. Han klarer ikke å holde den ballen I fast grep. Og så det Krosinski der som får jo en kjempesjanse, men klarer ikke å treffe klokkerent. Og ser også ut som han får vondt I foten I avslutningsøyeblikket der. Spissen til treff. Her oppe og står igjen nå, da dødballen kommer. Heddes rett ut fra Lønnskog-forsvaret. Så den passningen alt for svak fra Martin Olimb. Og det blir 5 meter fra Drevland. Vi ser en gang til. Drevland som glipper. Så flikkes ballen videre til Krosinski I farlig zone, men klarer ikke å få ballen på mål. Avslutter jo fra 11 meters merke der faktisk. Treffs klart det største farlighet I denne omgangen. Spilt I 51 minutter. Ege Kvalheim. Så Andresen rekker den ballen Sterk I gjenvinninga Og pådrar seg også et frispark I den situasjonen Høyre bekken til Lønnskog Hvis vi ser på begge disse lagenes siste opptredener Så hadde jo Lønnskog en rekke på 7 strake seire før 3-1-tapet hjemme for Eidsvoll-turen. Før den rekka på 7 strake seire så tappte de jo 4-0 også mot Eidsvoll-turen, da på bortebane. Men da som sagt 7 strake seire så 3-1-tap I det som I Romerikes Blad I hvert fall ble omtalt som seriefinalen her på Rålsur-stadion. Har deretter fulgt opp med 4-1-seier mot Stabæk 2, 3-2-seier mot Sarpsborg 2, og så gikk de på et lite bananskall da på Sunnmøre sist, hvor de tappte 3-2 for Ålesund 2. De gjenstående kampene etter denne, så har de Årvoll på bortebane, Sunndal hjemme, Herd borte, før de avslutter sesongen mot Rommen på hjemmebane. Treff på sin side på sine 5 siste kamper så har de faktisk bare plukket med seg 1 poeng. Hvis vi ser på de 5 siste oppgjørene så det 5-2-tap mot Stabæk 2. 2-1-tap for Rommen. 2-2 mot Spjelkavik og 1-0-tap for Kråkerøy og da 3-1-tap for Eidsvoll-turen I forrige seriekamp. Treff på sin side, de har igjen Nordstrand på bortebane, Sarpsborg 08-2 hjemme, Ålesund 2 borte og Herd på hjemmebane I sesongens siste seriekamp. Her Lønnskog som foretar et spillebytte. Det Sirak Ahmed som skal inn. Ser også ut til at Simen Nygaard skal inn. Alexander Askildsrud går ut. Og det gjør også Amir Daush. Bytter begge de to som har pådro seg gult kort fra første omgangen Lønnskog. Alexander Askildsrud og Amir Daush. Erstattes da til fordel for Sirak Ahmed og Simen Nygaard. Var involvert begge to I mye av det offensive spillet
Askildsrud og Daus I første omgangen. Tross for at det ikke endte med noen skåringer I denne omgangen. Da tok det bare 36 sekunder av andre omgangen før hjemmelaget til slutt fikk hull på byllen. Fem meter fra Drevland. Opp mot Balsing. Stusser den fint til Andresen. Flott løp av Andresen. Har med seg to medspillere innenfor 16. Velger I stedet kaptein Kvalheim ute på siden. Får tilbake ballen Andresen. Der Balsing. Skal skuddet komme. Velger to, tre, fire finter. Og så kan du flikke den videre til Gaida Mini, men lykkes ikke med det. Her roer det gjelder spillet ned. Tilbake til eget forsvar ute på midten. Rutinert Berg Farstad. Skjermer rinner I kroppen. Og god kommunikasjon også med Drevland som tidlig... ute og skytter ballen oppover banen. Så fire serierunder, fire som runder som spilles I dag I denne avdelingen. Og jo etter at denne kampen ferdig, så jo Spjelkavik, Spjelkavik Nordstrand, Eidsvollturen, Årvoll. Begge de to kampene starter klokka tre, mens Kråkerøy og Rommen den starter klokka fire. 30. September på mandag så det Molde 2 mot Stabæk 2 Drevland som litt ute å kjøre på et tilbakespill der. Måker den ballen ut, så kanskje mer faller ut enn det det var. Tilbake til de andre rundene så Molde 2, Stabæk 2, Sunndal, Sarpsborg 08 2, Herde Ålesund 2. De tre kampene spilles på mandag. Egge Kvalheim I nok et fint driv for hjemmelaget. Ligner på noe av det samme han hadde da han var med og skapte farligheten som førte til Lørenskogs ledemål. Her flikker han ballen videre til Balsing som kommer til innlegg. Går forbi alle og sisten et treffbein ut I innkast. Gaheda Mini med en kort variant til Nygård, og det ender med innkastet treff. Her Kvalheim. Ser ut som Mikael Lee har grei kontroll på den. Hvis de ikke klarer å komme til flere farligheter I denne kampen her treff, så blir de jo stående på 25 poeng da. Da blir de jo spennende for treff sin del på mandagen spesielt, da både Stabæk 2 og Herd I aksjon. Og hvis Herd tar poeng mot Ålesund 2, så jo Herd forbi dem på tabellen, og hvis Stabæk 2 vinner sin kamp mot Molde 2 på Aker stadion, så jo også Stabæk 2 A-poeng. Hvis da I tillegg Kråkerøy skulle slå Rommen senere I dag, så faktisk treff under nedrykksstreken. Kun ett poeng på de fem siste kampene har... ført at treff meget utsatt til på tabellen.
når det gjenstår fire serierunder etter denne her. Kan da potensielt få en veldig, veldig nervepirrende høst med Nordstrand på bortebane, Sarpsborg 08 på hjemmebane, Ålesund 2 på bortebane og Herd på hjemmebane I de fire siste seriekampene. Her har de mulighet da, til å skape en farlighet som kan føre til utligning. Her Ola Sjømæling som skal ta frisparket. Fra vel drøye 30 meter. Vi ser om han velger å gå for skudd her da, Sjømæling, eller om han velger å gå for en dødballvariant. Har med seg fem hvite, velger å skyte, og det et kjempebra forsøk det av treffs nummer 28. Det vel, Drevland får vel en hånd på den, like utenfor Drevlands venstre stolpe, slikker vel også stolperota litt rande. Ser frisparker I pris igjen her. Det meget bra. Vanskelig å se om den går via et lønnskogbein, eller om Drevland sist på den. Det blir corner I hvert fall. Ikke noe ut av første forsøket. Andre forsøket da. Se her. Det heading fra Bjørnar Eltrevåg. Treff kaptein, og så treffs toppskårer med 8 seriemål denne sesongen. Kommer til en heading med ingen hvite som på andre ballen. Da kan Lønnskog kjøre kontra. Målskårer Følstad Andresen som blir tatt av Mikael Venås. Begge to med 25 på ryggen. Så ser det ut til at Treff skal foreta et spillebytte. Det blir deres første I matchen, og det Lars Josef Ranheim som går inn. Så ut til at det var Adrian Kosinski som gikk ut for treff. Lars Josef Ranheim som kommer inn. Der fikk vi et bytte på treff, og det spiller nummer 14, Adrian Kosinski, som gikk ut, og inn kom spiller nummer 10, Lars Josef Ranheim. Egge Kvalheim. Fine kombinasjoner med Andresen. Fortsatt Andresen. Nå blir det en mann for mye. Holder ballen høyt I banen hjemmelaget. Her det Sirak Ahmed som slår den via treffblokka og ut innkast. Raskt innkast fra Medamini til Nygård som skyter den via et treffbein og ut til corner. 63,5 minutt spilt på Rolsøy stadion. Fortsatt 1-0 til Lørenskog etter scoring etter bare 36 sekunder av andre omgangen fra Lars Følstad. Følstad inn I feltet her nå. Mulighet til å få sin andre på dødballen fra Gaedamini. Den blir slått alt for kort. Passning fra Forsberg, en litt for hard til at Gaedamini rekker å nå den.
det Olimb for treff. Ser Lørenskog igjen veldig rask og gode I gjenvinningsfasen av spillet. Det Noah Skottun. Treffer ryggen til Andreas Uran. Det ikke Gaida Mini som skal ta denne dødballen. Til en forandring Sirag Ahmed I stedet denne gangen. Andresen. Ikke precis nok passning mot kaptein Kvalheim. Se om treffet klarer å etablere spillet sitt litt høyere I baten. Det må de også med tanke på at de ligger under. Det Ranheim. Helsparket der. Det blir for upresist. Der Sirag Ahmed etter at han uheldig med første touchen på passningen fra Forsberg. Se her da. Forsberg. Det ingenting, sier Klevengen. Sterkt å vinne den tilbake der, Forsberg. Starter jo 2-3 meter bak treffspilleren som får ballen I livsfarlig zone. Sterkt å klare å løpe opp den og levere en nydelig sklitakling som hindrer treff I avslutningen derfor 16 meter. Har også hatt en god sesong I Lørenskog forsvaret denne sesongen, Ole Marius Forsberg. Sammen med Erlend Berg Farstad, Kevan Gahedamini og Marius Andresen. Det ikke akkurat mange målene de har slippet inn på Rolsrud stadion denne sesongen. Skottun vinner nytt innkast. Nærmere oss 70 minutter spilt. Lørenskog har fått kampen dit de vil ha den med sitt tidlige ledermål I andre omgangen av Lars Følstad. Følstad med ballen her til retning Skottun, litt for hard. Da blir det 5 meter for Mikael Lie. Som for øvrig har stått en god kamp mellom stengene for treff I dag. Helt sjanseløs på skuddet fra Lars Følstad. Etter 36 sekunder andre omgangen som forløpig har ført til kampens eneste mål. Redda jo straffesparket I første omgangen fra Erlend Berg Farstad. Så
73 tilskuere på Rådhusstadion I dag. Som har møtt opp I regnværet for å støtte sine gutter mot 3 nye poeng. Og da krymper enn så lenge I hvert fall luken på 7 poeng opp til serieleder Eidsvoll-turen til 4. Enn så lenge. Eidsvoll-turen som møter tabelljumbo Årvoll klokka 3. Jo ganske lave odds på at Eidsvoll-turen skal vinne den kampen oppskriftsmessig. Alt annet ville vært en bombe om Oslo-laget Årvoll skulle ta med seg poeng fra Myhrer stadion I dag. Relativt lavere odds på at til sammenligning treff skal få med seg noe herfra fra Olsrud. Kan de ha mulighet nå hvis de skaper en farlighet her? Ender på pannebrasken til Rinne, men Drevland har full kontroll på den. Velger å ro det hele ned I stedet for å sette I gang raskt. Andresen alt for sent inne I den taklinga der Martin Olimb får ikke kort fra Klevingen, får heller litt tilsnakk. Siljen her at det begynner å bli en del vann på kunstgressmatta. Gjør jo det at ballen stopper opp og ikke går like raskere fremover. Ranheim for treff. Kom inn I starten av andre omgangen. Holder ballen I beina her. Slås det inn. Hennes ut av Kvalheim. Slås inn på nytt. Hennes kontrollert ut fra Berge Farstad. Trefftrener Magnus Bergum Oltedal stadig ute og gir instruksjoner og maner sine gutter til dyst. Vet jo at det selvfølgelig muligheter for poeng her, når de bare ligger under med et mål. Da kan du ikke ha sånne klareringer som det der, Ranheim. Serverer jo nesten Egge Kvalheim ballen på sølvfatt her. Det Sirak Ahmed. Fin posisjon, og det god beinredning fra Mikael Lie. Ser det igjen her. Får avsluttet fra spissvinkel fra 12-13 meter der, Sirak Ahmed. Går I beina på Mikael Lie. Forsøker å sette I gang langs bakken der Lønnskog med en mister ballen. Men Nygaard vinner den raskt tilbake. Det imponerende. Egge Kvalheim. Den da følges da. En stygg feilpassning. Det Rinne. Venter jo på at han skal få noen å spille til. Får også det etter hvert. Og så det kommunikasjonsvikt. Får du redda den på streken da? Det får du. Forsberg.
Her ser vi at mulighetene kommer for treff. Først er det Sirak Ahmed som avslutter for Lørenskog med fin beinredning fra Mikael Lee. Så er det treff motsatt. Feilpassning fra Følstad som gir ballen til Rinne. Så er det litt klabb og babb, så kommer de til slutt til en avslutning. Vi ser jo at ballen går saktere på det våte kunstgressmatta, og Forsberg med et viktig tilbakeløp der får beina den unna farlig zone på streken. Får klarert der på den dødballen Lørenskog, og så er det blåst frispark til Lørenskog inn i egen 16 meter av hoveddommer Klevingen. Vi skal se situasjonen igjen her. Det er svak passning fra Følstad til Rinne, som ikke har folk å spille til og holder lenge på ballen før passningen til slutt kommer. Og så er det vel Alexander Johansen som til slutt får komme til en avslutning, men Forsberg får klarert unna for Lørenskog. Det er nytt spillebytte på vertene, og Skottun som går ut, og så det ut til at det var Andreas Fossmo som kommer inn. Vi ser treffs farlighet nok en gang i reprise. Får flikka den forbi Drevland fra Klosshold der, Johansen. Forsberg følger med på notene. Nå får jo selvsagt også litt hjelp av det våte kunstgresset der til at ballen ikke går raskere fremover. På en knalltørr kunstgressmatte så hadde det vært spennende å se om den ballen hadde fått mer fart på seg, og det mest sannsynlig hadde blitt mer trøbbel for Forsberg å klarere ut den. Da kunne det fort stått 1-1. Corner til treff nå. 13 minutter igjen pluss tilleggstid. 6 mann inn i 16 meteren. Drevland bokser ut. Får jo også en treffspiller oppå seg der. Klevengen har blåst og signalisert at det er frispark til Lørenskog OL. Både Drevland og treffspilleren ligger nede etter den kollisjonen. Kommer så på beina igjen Drevland og ser ut til at det går bra med Lørenskogs siste skanse. Har også treffet kaptein Bjørnar Eltervåg som var involvert i kollisjonen med Drevland, og så han oppe på beina. Og jogger tilbake i egen forsvarsvirer igjen. Drevland kan sette i gang utspillet. Sterke lufta igjen, kaptein Eltervåg. Andresen som får flikka den videre mot Fossmo. Følstad som klarerer unna beina til treffspissen Rinne.
som har varit farlig fram på småfarlig fram på I hvert fall ved noen få anledninger I dag, men ikke lykkes med å skape noen store sjanser. Her I stedet Lørenskog og Balsing. Fin passning fra Nygård til Gaeda Mini. Innlegget kommer mot Kvalheim, men den litt for lang. Får ikke Fosmo kontroll på andre ballen, og det blir siden 5 meter fra Li. Her nytt bytte på treff. Det Eirik Kjørsvik som skal komme inn. Så det spiller dere nummer to, Jostein Blindheim, som går ut. Blindheim som hadde en farlig avslutning I, på mål I første omgangen. Erstattes her med Kjørsvik. Andresen med viktig tilbakeløp der for Lørenskog. Ut I farlig zone til Martin Olimb. En avslutningen går både over og utenfor. Åtte og et halvt minutt igjen å spille, pluss tilleggstid. Lørenskog fortsatt med kampens eneste scoring. Øyner stadig muligheten. Sjømæling nå med innlegg. Heller ikke det presist nok fra gjestene. Fortsetter å ha ballen mer og mer høyere I banen og gjestene. Øyner muligheten til å få med seg poeng fra Rolsrud stadion. Det hadde også vært en imponerende prestasjon hvis du skulle klare det hvis du ser på formen til treff de fem siste kampene. Og kun ett poeng på de fem siste kampene. Her Fosmo. Det ja, ålreit innleggsforsøk det fra Andreas Fosmo. Balsing som lukter på den ballen. Sirak Ahmed også var med der inne. Men Li som våken og plukker opp den I fast grep. Ser vi også at treff med en gang de Li får kontroll på den ballen, øyner muligheten til å få til noe der fremme. Spissene som tidlig oppe på løp da passningen kommer fra treffkeeper. Vinner de også et innkast høyt til banen. Som en følge av at laget står høyt. Velger ikke å slå inn I feltet, men en kort variant til Ranheim. Nytt innkast høyt til banen. Ser at Lørenskog Alsing der oppe. Resten av de ballene I egen 16 meter og hjelper til. Andre ballen, det stusses. Ja, det farlig det der. Klarer ikke å se hvem treffspiller det var som kom med den stussen, men den går bare en liten halvmeter over tverleggeren til Drevland. Rinne som header tilbake først, så kommer det andre forsøket. Og det en småfarlig stuss fra... Ser ut til at det Johannesen. Johannesen som stusser den fra 5-6 meter like over tverleggeren til Drevland. Og treff står såpass høyt som det gjør nå da, så
øker jo selvsagt det muligheten for at det kan skje noe I motsatt vei hvis Lørenskog skulle komme på en kontra her. Står kun med to forsvarer igjen på midten og treff. Der kommer skuddet fra Ranheim. Går vel via beinet først til Kjørsvik før den går via et Lørenskog-bein og ut til corner. Andreas Uran som går fram for å ta den. Ball Singh tilbake I eget forsvar for å hjelpe til her for hjemmelaget. Sirak Ahmed den som står igjen på topp for Lørenskog. Passes på av to treffforsvarere. Resten fra gjestenes lag de innenfor 16 meteren når dødballen kommer. Syv treffspillere innenfor 16 meteren. Det heddes fra inne, og den passerer. Ser Balsing lar den passere utenfor venstre stolpen til, nei, høyre stolpen til Dreveland. Ser ut til at Lørenskog skal gjøre to spillebytter her nå. Tobias Myhre og Artan Safieri som står klare på sidelinja. Benytter seg av den muligheten når det tre og et halvt minutt igjen pluss tilleggstid. Stadig treff som har ballen høyt I banen, selv om det ikke har blitt noen store farligheter ut av det. Her det Uran som slår inn, eddes ut fra Lørenskog-forsvaret. Andre forsøket. Her Johannesen som hadde den farlige stussen I stad, slår ut til høyre. Og kommer innlegget mot Johannesen igjen. Det ingen treffspillere som plukker opp den andre ballen. Det ball Singh som mener helt tydelig at han blir holdt der, men får frispark mot seg I stedet. Så vi går fordelsparagrafen også. Det Ranheim som slår til Johannesen. Johannesen inn I feltet. Ballen fortsatt I spill. Uran for treff. Venås. Innlegget kommer I klypene på Drevland, og så mener vel både hoveddommer og linjedommer at den ballen har vært ute før Drevland får holdt den I fast grep. Da blir det ny corner til gjestene. To minutter igjen av ordinær tid nå. Både Myhre og Safieri står på sidelinja klare for å komme inn for Lørenskog. Den corneren ender I nota, men det signalisert fra linjedommer at den har vært på utsida av tverleggeren før den skrudde inn igjen I feltet. Da blir det fem meter fra Drevland, og så kan Lørenskog da omsider gjøre sine to planlagte spillebytter. Det Tobias Myhre og Artan Safieri som kommer inn for hjemmelaget. Så ser vi at det Michael Singh som går ut. Og så det vel Marius Andresen også som går ut for hjemmelaget. Spiller nummer 9, Michael Singh. Innkom spiller nummer 14. En tikke på skåringslista I dag. Mikael Balsing skåret 2 forrige seriekamp på Sunnmøre da Lørenskog tappte 3-2 for Ålesund 2. Men har nok en gang vært involvert I mye av det offensive spillet som har skjedd hos hjemmelaget. Også I denne kampen. Selv om det ikke endte med noen skåring I dag. Det blir spennende å se hvor mye Klevengen legger til her. 30 sekunder igjen av ordinær tid nå.
har vært noen stopp I spill her, så kan det godt hende at han legger til en 4 minutter. Treff fortsetter og jakter farligheter og muligheten til poeng. Sjømæling med lang ball opp I feltet til Rinne. Rinne dekket av 3-4 Lørenskog-spillere. Andre ballen den smeller til fra Olimb, også rett I Lørenskog-blokka. Rinne igjen. Ut til Venås. Innlegget kommer. Og peker på cornerflagget der, assistentdommer. Mener at Gahed Amini siste mann på den ballen. Det skal bli spennende å se hvor offensivt... Nå har vi spilt I 91 minutter. Så det skal bli spennende å se hvor offensivt det går til verks her I treff. Hvis de fortsetter å få corner på tampen her. Om de velger å sende opp Mikael Lee etter hvert. Velger ikke det denne gangen her I hvert fall. Bjørnskog som først på denne ballen nok en gang. Har vært gode I duellspillet når de har fått dødballer imot her, Bjørnskog. Der flagget oppe på Rinne. Det blir frispark som kommer til å bli tatt fra Drevland. Engasjert på sidelinja, trefftrener Magnus Oltedal fortsetter å mane sine gutter til dyst, ber de stå høyt I banen, så kan det komme muligheter på tampen. Spilt I 92 minutter nå, så tipper at de har cirka 2 minutter igjen å gjøre det på gjestene. Sirak Ahmed som mener at han får en arm I ansiktet der, får ingenting. Se her da. Lørenskog-forsvaret med Forsberg som klarerer foran nesa på Kjørsvik. Treff beholder ballen høyt I banen med innkast. Så det et treff som... treff som skal gjøre et bytte her. Ja, det Aksel Lervåg Saga som kommer inn I hvert fall. Satser på enda tøffere duellstyrke på det siste minuttet her nå, gjestene. Nok en dødball. Rinne. Sjømæling som får slått inn. Drevland bokser ut. Så kan Sirak Ahmed kontre for Lørenskog. Få med seg ballen forbi to, men får den ikke forbi den tredje mannen. Så får han også et frispark mot seg der, Sirak Ahmed. Spilt I 93,5 minutter nå. Hører noe prat på sidelinja her at det lagt til 4 minutter, så ifølge vår klokke så skal det være 30 sekunder igjen av tilleggstida nå. Ny dødballsmulighet for gjestene fra Molde. Sjømæling som slår den igjen, rett I beina på en Lørenskog-spiller. Da kan Lørenskog kontre, det Følstad. Man skorer kampens eneste mål til nå. Myhre tilbake til Følstad. Lørenskog med to mann inne der. Velger å holde på ballen så lenge han kan der Følstad. Håper jo selvfølgelig på å vinne en corner, men klarer ikke det. Vi har passert 94 minutter nå. Det alt for svak pasning fra Venås, rett I beina på kaptein Kvalheim.
Og se her. Ja da, Sirak Ahmed. Ja, da har du helt åpent mål og ballen I spill og han setter den inn. Ja da, godkjenner den scoringen Klevengen. Ble litt brått usikker på om han blåste av først da Li lå nede, men gjorde ikke det. Fortsatte spillet, og Sirak Ahmed han avslutter matchen på Rålsrud stadion med å sette inn det som definitivt kommer til å være kampens siste mål. Det jo 1,5 minutt over tilleggstida nå. Skårer også sitt femte seriemål for sesongen, Sirak Ahmed. Da oppe på likt antall scoringer i serien som Ball Singh og Erlend Berg Farstad. Og selv om treff, I hvert fall de siste 20 minuttene, hadde ballen vesentlig mye mer høyere opp I banen enn Lønnskog, så det overhodet ikke ufortjent at det blir nok en hjemmeseier til Lønnskog denne sesongen. Treff går, står da nå med 1 poeng på de 6 siste kampene. Og lever litt farlig I hvert fall hvis det blir poeng til, 3 poeng til Kråkerøy senere I dag. Og hvis Stabæk 2 og Sunndal skulle vinne på mandag, da kan faktisk Treff risikere å være under nedrykkstreken når det gjenstår 4 serierunder. Mens Lørenskog da, akkurat I dette øyeblikk, 4 poeng bak Eidsvollturen. Eidsvollturen som starter kampen sin klokka 3 på Myrer mot tabell Jumbo Årvoll. Klevengen han lar fortsatt spillet gå I gang han. Det kan bli 3 nå her for Lørenskog. Og det blir det vel. Hei, det kjemperedning på streken. Kvalheim som så ut et øyeblikk til å ville avslutte selv, men velger uselvisk å spille I midten. Så blir det Ahmed som kommer til en avslutning, men for langt frem og står I offside. Det 3 minutter over overtid nå, og der signaliserer Klevengen at matchen over. Lørenskog vinner fullt fortjent 2-0 over Treff. Målløst I første omgangen med 2 mål I andre omgangen. Etter 36 sekunder bare fra Lars Følstad før Sirak Ahmed avslutta det hele med 2-0. 1 minutt over tilleggstid. Vi takker for oss her fra livesending rb.no på Rålsrud stadion. Så håper vi du følger med på rb.no/lokalfotballen senere I dag, hvor vi legger ut høydepunkter fra matchen og fyldig artikkel etter å ha pratet med både spillere og trenere etter kampslutt. Vi takker for oss, og så håper vi også at du følger med på matchen mellom Eidsvollturen og Årvoll, som vi også sender direkte på rb.no.